Så, tilbake i Teams. Så du går tilbake til filer der. Undervisningsmateriell. Og så på Tunkable X Space Invaders, så inn i Space Invaders mappa. Så finner du en PowerPoint med opplysninger til programmeringen. Og den inneholder titt lysbilde, litt om det her med canvas sprites, hvor finner det han. Og så på neste bilde der, lysbilde 4, så står det noe om plasseringen til aliens og romskip og laser når man starter. Så det er sånn de bør stilles opp. X og Y en av høyden og bredden på ditt. Så følger da to lysbilder der den ferdige programmeringen inntil, altså før vi legger til lyd i spillet. Og den inkluderer at de tre aliensene beveger seg sånn som de skal. At du kan skyte dem, og de blir borte. Så det er to sider, eller to lysbilder da, med kopi av programmeringsblokkene. Så er det da et lysbilde der vi har bildet til spillet, og der ligger faktisk de bildene som er brukt. Bakgrunnen. Aliensene. Her er også to UFO-er. Så er det da for bullet, det var de jeg brukte som laser, da jeg programmerte det her første gang. Så har jeg noen knapper her. Jeg hadde vel meningen at jeg skulle bruke engelsk, men jeg har jo vist hvordan du kan lage det her. Så. Men når du skal lagre det her som bilde, hvis du skal det, så trykker du på en måte knappen, sånn at du merker den med, på denne måten. Ikke at du merker sånn, fordi da merker du bare teksten. Så hvis du merker der, så kan du høyreklikke og lagre som bilde. Det var litt dårlig der da. Du kan jo ikke gjøre det inne på Teams. Men uansett, de bildene her, de vil du finne i mappen. Lydene finner du også i mappen når du kommer dit. Så det var nå det. Og det jeg skulle si var at når du ser på de YouTube-videoene, hvis vi er på rett plass her nå, så starter du i den lista som jeg lagde til forrige uka. Kanskje mest fornuftig på video nummer 3 der i den der Tunkable X Space Invaders 2020. Vi blir nok etter hvert å legge til flere ting til det spillet, men vi har de hoveddelene som vi trenger her. Og da går vi til Blocks for å begynne å programmere litt. Så du ser jo nå bare, så her ser du at det ikke er lagt inn noen programmeringsblokker, så her starter programmeringen fra starten. Det kan hende at de spritesene og spritetypene har andre navn enn de som vi brukte på skolen, og som jeg har vist i de videoene som er foran den her. Men jeg tror du finner ut av det. Finn ut av hva som er hva. Da får du bare lykke til med programmeringen. Takk for nå.